Det styggeste jeg har sett gjennom hele det prosjektet her, det var en liten valp som var alene i et stort bur, som var atskilt fra søskene og mora si, som hadde begge bakbeina spist av, så den gikk rundt på beinstumpene, og som fortsatt var blodige. Jeg har aldri sett et så hjelpeløst individ noen gang. For å komme seg fram så måtte den, for meg, hvis jeg skal overføre det til mennesker, så hadde det ville vært som at jeg gikk på knærne. Og det synet kommer jeg til å ta med meg resten av livet. Høsten 2007 så startet vi Nettverk for dyrs frihet i Oslo. Det ble startet av en gruppe personer som har jobbet med pelsspørsmål i mange år. Vi i nettverket vi har jobbet så lenge vi har vært i drift, holdt jeg på å si, men også tidligere før vi startet nettverket, så har vi jobbet med pels. Det har vært en av de oppgavene som dyrevernerne i Norge har prioritert. Så dro vi var en gruppe, eller flere grupper egentlig, som dro rundt og kikket litt på farmer, bare for å ta bilder og se hvordan det sto til. En av de første tingene vi gjorde var å besøke en pelsfarm i Østfold, hvor vi gikk gjennom alle tilstandene på farmen i forhold til det nye regelverket som kommer i 2009. Det vi har gjort er at vi har samlet dokumentasjon fra over ca. 120 farmer, tror jeg. 120 av 500 norske farmer, det vil si over 20%. Vi har vært i alle fylkene i Norge hvor det er pelsfarming. Vi har dokumentert forholdene både på rev og mink, som det avles på i Norge. Og konstaterte at på alle de stedene vi hadde vært, så var det ganske klare brudd på det regelverket. Pelsdyroppdrett har eksistert i Norge i underkant av 100 år. I dag finnes det rundt 500 pelsfarmer. De aller fleste driver med oppdrett av rev og mink. På farmene står dyrene innesperret i trange nettingbur hele livet. Avlsdyrene holdes fanget i burene i flere år, mens de som brukes til pels drepes når de er et halvt år gamle. Årlig blir rundt 800 000 dyr drept på norske pelsfarmer. Minkene gasses vanligvis ihjel, mens revene drepes med strømelektroder som føres inn i munn og endetarm. Norsk pelsindustri mottar hvert år ca. 70 millioner kroner i statsstøtte. Det meste av pelsproduksjonen går til å lage pelsdetaljer, som kan være alt fra en krave på en anorakk til en pelskant på støvletter. I 1998 ble det lansert nye forskrifter for å regulere pelsdyroppdrett i Norge. Pelsbøndene fikk 10 år på å tilpasse blant annet burstørrelse og burinnredning. Innen januar 2009 må pelsfarmene oppfylle kravene. Det er Mattilsynet som er ansvarlig for å kontrollere pelsfarmene, men i realiteten er det svært sjelden at farmene blir inspisert. Mattilsynet selv har sagt at de ikke har ressurser til å prioritere dette. Pelsbransjen sier selv at de er en veldig miljøvennlig næring, og det er en av de tingene de spiller på, at det med pels er veldig miljøvennlig. Det stemmer ikke akkurat, hverken sånn generelt, men også de konkrete tilfellene vi har sett. Man ser at, eller det jeg har sett på mange farmer, er at all forurensning og alt avfall går virkelig rett ut i naturen. Det drypper fra burene, og det er en blanding av ekskrementer, gamle matrester, støv og drit som rett og slett går rett ut på farmen og til grunnvannet, jeg vet ikke hva. Men man ser det, og vi har masse eksempler på det. Jeg vet ikke om man skal le eller grine, men en av de tingene, foruten om den stygge lukta og skrikinga som man møter på farma, er det obligatoriske bilvraket. De aller fleste stedene har enten hvitevarer liggende slengt rundt på området, eller så har de et bilvrak eller tre som står og rustner. Og vi har sett så mye rart. Vi har sett
en buss som har vært brukt som en burekke. Gjødselhåndteringen er stort sett ikke tilstedeværende. Vi har sett eksempler på elver som ligger rett ved farmer, hvor møkka bare rinner rett ut. Vi har sett mye eksempler på dyr som blir dumpet rett ut i naturen. Mitt inntrykk etter å ha besøkt alle disse stedene er at hensynet til miljøet det finnes ikke i den bransjen her. Selvsagt med noen hederlige unntak, men regelen er at det er ekstremt skittent og møkkete. Nettverk for dyrs frihet fant lovbrudd og uholdbare forhold på alle de inspiserte pelsfarmene. Dårlig renhold og elendige hygieniske forhold var utbredt. Flere steder bar tydelig preg av svært mangelfullt renhold. I noen tilfeller levde dyrene i egen avføring. Manglende gjødselshåndtering er heller regelen enn unntaket på de fleste farmene. Dette fører til at utslippene går direkte i bakken og forurenser grunnvannet. Fordi pelsdyrene er rovdyr og fôres på animalske produkter, har gjødselen et høyere næringsinnhold enn vanlig husdyrgjødsel. Særlig er innholdet av fosfor, ammoniakk og nitrogen svært høyt. Mange farmer var gamle og falleferdige, med vannlekkasjer, råttent treverk og nedslitte bygninger. Det ble også avdekket for små bur og manglende beskyttelse fra vær og vind. Over 60% av farmene hadde ikke kasser i burene til alle revene. Man så også ødelagte bur med skarpe kanter som var skadelig for dyrene.